Hei og velkommen til en ny episode av NES-klassikere. Jeg fikk et ønske fra Benjamin Fjelldal om Super Mario. Og Super Mario var det første spillet jeg fikk til Nintendo Entertainment System. Sammen med Ice Hockey, som vi spilte i første episoden. Så i denne episoden skal vi bare ta en runde med Super Mario. Det er lenge siden jeg har spilt, så jeg er ikke noe dreven, så jeg kommer ikke til å komme langt. Jeg husker et par småting, så jeg skal se om jeg får gjort dem. Så får vi se da, hvordan dette går. Dere andre må bare komme med ønsker hva dere vil jeg skal spille i NES-klassikerne. Vet ikke om jeg har lyst, orker å prøve å ta med... Var det ikke det jeg sa? Der da. Jeg mente jeg husker at det var en sånn. Jeg var aldri veldig god i Super Mario, men jeg har da spilt en del. Så da var det i hvert fall første brettet hun har gjort. Det var ikke så vanskelig når hun bruker den der shortcutten nedi jorda. Jeg kjenner at jeg er ordentlig rusten med dette. Skitt litt. Prøv å ta med oss litt penger allikevel da. Der ble den selvfølgelig borte. Det er det vi har en har også. Da. Oi, den husker jeg faktisk ikke. Jeg bare prøvde. Ja, men kom igjen da. Jaha. Nei! Nei, jeg tappte ved et liv, vet du. Da får vi bare prøve igjen, da. Jeg kan gå ned der nå. Se da, går det bedre nå? Han. Nei. Nå klarte jeg selvfølgelig å dø igjen. Det var ikke akkurat. Jeg tenkte jeg skulle få komme opp her, skal jeg vise dere det? Det er det liksom, jeg husker godt fra jeg spilte... der var jeg sikker på at jeg skulle komme og bite meg i rumpa. Jeg er jo så talentløs.
han. Så det var det jeg husker. Så da kan vi hoppe rett til andre verden, tredje verden eller fjerde verden. Så jeg tror vi bare kjører på til fjerde verden. Åh, ja, stemmer det. Det her var sånn, masse sånne her. Nei. Er det ikke noe som er? Det var ikke det. Åh, den var heldig med. Ja, det var ikke meningen. Åh. Nei! Jeg føler at det er Super Mario. Nei. Nei. Ja. Jeg har i hvert fall prøvd Super Mario. Jeg kan ikke si at det var så veldig vellykka. Men kommer gamle NES-klassikere, så skal jeg spille dem, jeg. Men Super Mario, det var nok ikke helt det spillet for meg. Jeg var aldri god i det når jeg hadde det på Nintendoen eller... Så, men takk for at dere så på, så ses vi i neste episode.